Liverpool skal ha kommet til enighet med UEFA om sanksjoner. Velkommen til pausepraten torsdag 6. mai ved Arve Vassbotten. Superliga-klubbene som enda ikke har trukket seg risikerer 2 års utestengelse fra Champions League, men Liverpool skal ha kommet til enighet med UEFA om mildere sanksjoner. Superliga-klubbene som enda ikke har trukket seg risikerer 2 års utestengelse fra Champions League og Europa League. Men Liverpool skal ha kommet til enighet med UEFA om mildere sanksjoner. De siste 10 dagene har UEFA hatt samtaler med de 12 utbryterklubbene for å bli enige om mindre straffer, og der klubbene har blitt bedt om å skrive under på at de ikke vil gå videre med planene om Super League. Ifølge ESPN har UEFA kommet til enighet med 7 av klubbene. Det er Arsenal, Atletico Madrid, Chelsea, Manchester City, Manchester United, Tottenham og Liverpool. Inter Milan skal også være nær å bli enig med UEFA. Hva straffen vil bli kommer ikke frem i artikkelen til ESPN. Juventus, Real Madrid, Barcelona og AC Milan har på sin side så langt ikke rikket seg. Ifølge ESPN må 9 av de 12 klubbene formelt trekke seg for at prosjektet, ifølge egne statutter, skal være formelt over. Klubbene som har brutt ut kan risikere økonomisk straff også fra de gjenværende Superliga-klubbene om de skulle gå rettens vei. Det var ventet at Liverpools bortemøte med Man United skulle bli lagt til søndag 16. mai, men Liverpool FC bekrefter nå at kampen skal spilles torsdag 13. mai kl. 21.15. Dermed blir Liverpools bortekamp mot West Bromwich værende på søndag 16. mai kl. 17.30, mens bortekampen mot Burnley skal spilles onsdag 19. mai kl. 21.15. Liverpool får altså 3 bortekamper i løpet av en uke, men Man United får nok et enda tøffere program. De møter nemlig Leicester 2 dager før kampen mot Liverpool. 2 dager før der igjen møter de Aston Villa i ligaen, og i kveld skal de møte Roma i Europa League. Manchester United spiller altså torsdag, søndag, tirsdag og torsdag igjen, mens Liverpool får godt med hvile mellom lørdagens kamp mot Southampton og toppkampen mot United. Southamptons midtstopper Jannik Vestergaard ble utvist i fredagens kamp mot Leicester for å ha fratatt Jamie Vardy en åpenbar målsjanse. Dermed skulle han i utgangspunktet ha mistet lørdagens kamp mot Liverpool på grunn av suspensjonen. Men det engelske fotballforbundet melder onsdag at de har opphevet suspensjonen fordi de mener det var en feilaktig avgjørelse. Dette er andre gangen en Southampton-spiller har sluppet å stå over kamper etter å ha fått et feilaktig rødt kort denne sesongen. Southampton sliter ellers med skader og må klare seg uten Ryan Bertrand, Danny Ings og Romeu mot Liverpool. Dessuten kan ikke Minamino spille mot klubben han er utlånt fra. Liverpool-spiller Minamino får også et dilemma i sommer, siden Japan ønsker å ha han med til OL i Tokyo. Da vil han i så fall gå glipp av mesteparten av preseason med Liverpool, og japaneren skal ha samtale med Klopp i løpet av de neste ukene for å avklare hva som skal skje. Liverpool står fritt til å avgi spillere til OL. I siste hjemmekamp søndag 23. mai kan Liverpool slippe inn 10 000 hjemmesupportere igjen. Hvem som får lov å være med på kampen vil bli avgjort av et lotteri. Trekningen er kun for personer bosatt i Storbritannia. Transferguru Fabrizio Romano mener det kun er et spørsmål om tid før Liverpool bekrefter et kjøp av Ibrahima Konate. I slutten av mars kom de første rapportene om at de røde var i ferd med å sikre seg midtstopperen fra Leipzig. Siden det har ikke mye skjedd, annet enn spekulasjoner på hvor mye utkjøpsklausulen skal være på. Det har kommet rapporter på flere ulike summer, mellom 30 og 40 millioner pund, for spilleren som fyller 22 år i mai. Det er veldig, veldig nære. Det er kun et spørsmål om tid. De ønsker å kjøpe spilleren, og det handler kun om forhandlinger mellom klubbene, sa Romano da han gjestet Talksport. Liverpool NOS-spaltist David Lynch har tidligere påpekt at Liverpool må betale hele summen med en gang, og at det kan være et problem med overgangen. Og vi skal holde oss litt på ryktebørsen. Liverpool skal være ute etter PSV Eindhovens angriper Daniel Malen. 22-åringen har 8 kamper for det nederlandske landslaget og har skåret 2 mål, og han har 25 mål på 42 kamper for PSV denne sesongen. Både Barcelona og Juventus har også blitt linket til spilleren, men ifølge Football International er de helrøde favoritt til å sikre seg ham. PSV sliter økonomisk på grunn av koronapandemien, og Malen kan være tilgjengelig for 25 millioner pund denne sommeren. 2 navn som kommer til å svirre i ryktebørsen denne sommeren er Mbappe og Mohamed Salah. Mbappe har bare 1 år igjen av kontrakten med den franske storklubben, og hele Europa følger nok med på om det er mulig å kjøpe 22-åringen fra PSG.
Ifølge Le Parisien seiler Mohamed Salah opp som PSGs plan B om Mbappe skulle dra. Du har akkurat lyttet til pausepraten det siste døgnet med Liverpool fra Liverpool Supporterklubb Norge. En nyhetssending som legges ut på alle hverdager. For flere nyheter, besøk liverpool.no.